Hei folkens, og velkommen til Get Creative with Fosse. Jeg er Creative Fosse, og i dag tenkte jeg å ta en kjapp gjennomgang av tegnekurset Lær å tegne, som jeg skal publisere her på YouTube. Kurset vil bestå av 10-15 episoder, avhengig av hvor mye innhold jeg kommer til å ha i hver enkelt episode, og hvor detaljerte episodene er. I kurset vil jeg gå gjennom de grunnleggende basisformene innen tegning, og gjøre hva jeg kan for at kurset er så enkelt som mulig. Jo enklere det er, jo lettere er det å lære. Kurset er både for de av dere som ønsker å lære å tegne, og for de av dere som har lyst til å bli bedre til å tegne. Kom gjerne med forslag til hva dere har lyst til å lære mer om, og bruk gjerne kommentarfeltet under for både ris og ros. Abonner på kanalen, lik videoene, og del dem gjerne videre med så mange som mulig. Jeg håper at dere vil få like stor glede og nytte av tegnekurset som jeg har hatt av å lage det. Og jeg vil sette utrolig stor pris på om dere der ute slår følge med meg gjennom resten av kurset. Til slutt vil jeg bare takke dere for at dere har tatt dere tid til å se gjennom denne introduksjonsvideoen. Og før jeg avslutter helt, vil jeg gjerne få lov til å vise fram noen bøker som har vært til stor hjelp for meg, og som jeg mener at man absolutt bør ta en nærmere titt på. How to Draw Comics the Marvel Way er en bok som tar for seg de grunnleggende elementene innen tegning, og da spesielt innen tegneserier og superhelter. Etter min mening en bok man bare må ha, ettersom den tar for seg hvordan man gjør tegningene mer levende og mer interessante. Perspektiv fra teori til praksis er en bok som går gjennom de grunnleggende prinsippene innen perspektiv, og som samtidig går i dybden på hvordan man kan føre disse enkle prinsippene videre i mer avanserte tegninger og illustrasjoner. Også denne boken er en bok jeg mener man må ha, eller i alle fall bør ha, ettersom jeg mener at kunnskap og forståelse for hvordan perspektiv fungerer i praksis kan være til stor hjelp for å utvikle seg som tegner slash illustratør. Jeg kan tegne er en god bok med mye bra innhold, og som viser hvordan man enkelt kan tegne det man har lyst til å tegne, ved å bruke de basisformene som jeg blant annet skal gå gjennom i dette kurset. Den passer for alle alderstrinn, og er et utrolig lett og nyttig verktøy. Tegning for begynnere er en bok som baserer seg på realisme ved å ta i bruk lyssetting og skyggelegging. Dette er en god og nyttig bok for de av dere som ønsker å lære mer om bruk av skygger for å skape former osv. Anatomisk tegnelære er en utrolig bra bok som virkelig går i dybden når det gjelder oppbygging og struktur av både menneske- og dyrekroppen. Den tar for seg hvordan ting henger sammen når det gjelder både muskulatur og skjelett, samt hvordan disse tingene fungerer sammen i bevegelse. Absolutt å anbefale, og en av mine favoritter. Jeg vil gå mer i dybden vedrørende bøkene senere i kurset, og plukke ut elementer som kan være til stor hjelp og inspirasjon, og som jeg mener kan være verdt å se nærmere på. Ok folkens, dette var det for denne gangen. Ta gjerne turen innom Facebook-siden min Get Creative with Fosse, for å få siste nytt om kursene mine. Dersom du ikke allerede abonnerer på kanalen min, foreslår jeg at du gjør dette,
slik at du hele tiden holder deg oppdatert på når jeg legger ut nye videoer.